fiskevær. Selv om de fleste ennå sover, er forberedelsene til den store volleyballkampen i full gang. 1,5 år gamle Ronny er Morten Andersen sin oppladning til kampen. Mens de andre spillerne trener, velger han å være hjemme med minsten. Jeg har ikke noen sånn tradisjon eller noe at jeg bruker å trene rett før kamp. Det er noe vi begynte med i år. Og han er jo ikke så gammel heller, så jeg satser heller på å være litt mer eller mindre. Som alle vet, så skal vi møte Skien i dag. Sist vi møtte dem, så tapte vi 3-1. Det var jo ikke noe hyggelig opplevelse. Det er ingen enkel oppgave å slå Skien. Norges beste volleyballspiller Jan Kvalheim spiller på serielederlaget, og han er i en klasse for seg. Men Båtsfjord har også gode spillere. 3 innkjøpte russere og andre toppspillere vil gjøre det vanskelig for Skien. Ja, vi har en sjanse. Det er hvis vi klarer å serve dem på banen. Og så er det en til som da, det er en spiller på det laget som må gjøre det litt dårligere enn han gjør til vanlig. Supporterklubben støtter Båtsfjord volleyballag i tykt og tynt. Jan Kvalheim kommer. Jarle Huseby også spiller i dag. Han er skadefri og er på plass i dag, og det blir helt sikkert en kjempeforestilling. Jeg skal sende de her karene opp. Og støtte får de også for resten av Båtsfjord. For det er ikke noe volleyballag i Norge som har så mye publikum og så mye sponsorstøtte som dette laget. I første sett spiller lagene helt jevnt. Her er en av de bedre ballvekslingene, men det var mye feil fra begge lag, noe som tyder på at de var nervøse. Men Båtsfjord vinner til slutt settet 15-10, og de tar også det andre settet. Tredje sett, Skien leder 7-0, og Jan Kvalheim server. Skien har initiativ i kampen etter tafatt spill fra Båtsfjord. Men Båtsfjord har marginene på sin side og klarer her å bryte serven. Det er ikke nok til å vinne settet. Skien trekker det lengste strået, og Vegard Høydahl server på settball, og resultatet blir 15-8 i tredje sett til Skien. I fjerde sett server Pavel Nesterov fra Båtsfjord på stillingen 11-10 til hjemmelaget. Og lagene har fulgt hverandre tett i hele settet. Det er et avgjørende sett hvor begge lagene må kjempe hardt om poengene. Valeri Tusov fra Båtsfjord setter inn den avgjørende ballen, og Båtsfjord går opp til 12-10. Båtsfjord vinner til slutt settet, og dermed er seieren over ubeseirede Skien et faktum. Ja, å vinne over Skien, det hadde dere vel ikke ventet? Jo, jeg hadde ventet dem, men så lenge de står med 9 seire på 9 kamper, så var det vel, de var kjempefavoritter, det er klart. Men vi slår dem. For fullsatt hall, det er en fantastisk følelse. Jeg er glad. Det første tapet måtte komme før eller senere, og Båtsfjord spilte jo veldig bra kamp. De serva oss nesten av banen. Vi hadde i perioder veldig dårlig servemottak, og da er det veldig vanskelig å spille god volleyball.